Hjertelig velkommen til et nytt intervju her på esnorge.no. Og i dag så har vi fått med oss Ketil Stokkan! Yeah, the one and only! The can be only one! Altså, MGP-veteran Ketil Stokkan, du er tilbake igjen, og nå er det noen dager siden låtslipp. Hvordan har uka di vært så langt? Sove lite. Men ja, det har vært veldig hektisk. Og jeg føler at jeg satt i en, etter mandagen så har jeg satt i en drosje, sprunget rundt i, på forskjellige redaksjoner, og satt i en drosje og kjørt rundt omkring i byen for å treffe folk. Og jeg er så kjærlig glad for at jeg har med meg manageren min som styrer det her. Fra, vi startet jo mandagsmorgen klokka 5:30 om morgenen, så vi er oppe tidlig og sent i senga. Sånn har det vært rimelig hektisk, det har vært det. Men artig også. Men jeg kjenner jo på meg at når vi nærmer oss, nærmere vi kommer torsdag, fredag og lørdag, så kjenner jeg at jeg får mindre matløst, og jeg får litt sånn ondt i magen. At jeg tenkte, jeg pokker også, du er en tilårskommende herre som har vært med på det her 3 ganger før, skal du nå begynne å bli nervøs også? Og er det? Jeg er pinadø mer nervøs nå enn jeg har vært ever. Altså. Det er jo så mange flinke folk som skal være med, og enda vet vi jo ikke hvem de neste er som skal være med. Nei, en dag av gangen. Nå må vi puste. Det kommer til å gå bra. Ja. Men du, jeg Ketil, nå er det jo 31 år siden du var med sist gang. Og jeg er veldig sikker på at veldig mange fans er veldig glad for å ha deg tilbake. Melodi Grand Prix og Eurovision har jo forandret seg veldig mye på disse årene her. Hva tenker du om å være tilbake her nå i 2021? Jeg hadde jo egentlig tenkt å lage en låt for noen andre. I og med at hele landet er koronastengt, og ingen har noen scener å stå på, og alle artisterne sitter hjemme og biter negler, og noen er i studio, men vi får ikke møte publikum. Så jeg endte med å skrive, begynte å skrive på en låt, en enkel låt, og så gjorde jeg en demo på, med egen stemme. Etter hvert så vokste den låta, ble mer og mer min låt. Og selv om den er litt annerledes, den er ikke full av gitarer, sånn som jeg er jo gitarrist, og han, produsenten min er gitarrist, og vi jobber med gitarer, så fjernet vi oss fra det, og så fikk vi et fabelaktig saksofonarrangement på låta. Og så er jeg litt engasjert i tekstmaterialet, vet du også, men her har jeg må si det, ja, den låta vokste med meg, og teksten ble sendt til folk som kan litt med tekster, og min tidligere nabo. Jeg bodde jo i Oslo i 14 år, og var nabo med Rolf Løvland, sånn at jeg har jo sendt han demo hele veien, frem og tilbake, frem og tilbake. Nei, det funker ikke. Det funker ikke. Nei, nå er hukkleiner i versen din er så bra. Du kan ikke lage en refreng, så du fikk ikke lov å lage en refreng. Så måtte jeg, frem og tilbake. Så jeg styrer, men det er jo artig, det er jo den kreative prosessen i morsom. Så midt i mai så var den ferdig, og da sendte jeg den inn med egen stemme, og da Stig Karlsson ringte meg i september og spurte om jeg kunne tenke meg å være med, så det første jeg tenkte, ja, på en betingelse, ja vel, sånn. Ja, Simon Sand som laget koreografien til Romeo i 1986 skal være med og lage koreografien nå også. Fikk jeg ja med en gang og sa, ja, da blir jeg med. Eller? Så plutselig så var man med. Og så var det å gå i gang og få se på den kroppen her. Og, ja. Ja. Men nå har jo låta di ligget ute noen dager. Hva synes du om responsen på låta? Jeg synes det er veldig fint. Men du vet, jeg har jo mitt publikum. Jeg sjekker med mitt publikum hva de liker. Og det er utelukkende gode tilbakemeldinger. Altså, tilbakemeldingene går på det at nei, det er vel, nå har du laget et sånt der refreng igjen. Jeg får det ikke ut av hodet. Og så sier jeg, men det er jo sånn jeg er. Jeg er jo låtsnekker og refrengsnekker, det første og fremst. Det er jo det jeg har gjort i alle de år. Fra jeg spilte i Zoo til at jeg gjorde Melodi Grand Prix og var med min egen sololåta. Det er det refrenget. Hva er det Per Gessle bruker å si? Han sier det. Don't bore us, get to the chorus. Ja. Jeg har hatt låta di på hjernen, ser man da. Så ja, det er sant. Har du tegnet også? Jeg har ikke øvd så mye på det enda, men No way, my life is okay. Har ikke du sett coveret? Jo da, den har jeg sett. Kjempefint cover. Ja. Gjett om de akkurat nå, as we speak, driver og syr de handskene til meg. Og de blir rosa? Ja, det blir rosa handsker med glitter. Har du telefonen din? Der er det.
Jeg må jo vise dere skoene mine. Jeg fikk tak i noen fabelaktige sko på Amazon. De fotograferne på NRK, de har filmet skoene mine like mye som de har filmet meg. Så kul de skoene at det er en måte. Der har vi dresset. Skal vi se om man klarer å vise dem? Oi. Oi, oi, oi. Er det kult eller ikke? Ja, de er dritstille. Pink, altså rosa, knuste glass rundt hele skoene. Altså. Åh, de er så kul. Ja. Fantastisk. Ja, det er jo, det skal jo være, melodikramatid skal jo være glam. Mm. Det skal sprute glede. Folk er sultefora på god musikk og det å møte artisterne sine. Se, til og med Jørn Lande, som er sånn tungrocker, fant ut at, ja, hvor er ellers? Det er jo ikke noen konsertscener igjen. Jeg må jo vise meg frem for publikummet mitt. Det var kjempelurt. Mm. Selv om du ikke går videre, så har du fått masse publisitet for låta di, og du får vist deg frem. Jeg er her, jeg er i livet, jeg venter på dere. Få unna den der pandemien, så vi kan møtes igjen. Mm. Ah! Ikke sant. Ja. Men du, Kjetil, jeg tror alle tenker det. Ja, det tror jeg nok. Nå er det jo sånn at mange ser på deg som et ikon og en legende i Grand Prix-sammenheng. Og spesielt så med tanke på Romeo, den er jo en låt som fortsatt nevnes når vi spør Grand Prix-artistene hva er din favorittlåt, så nevnes fortsatt Romeo. Den henger med oss fremdeles. Men ja. Hva har Grand Prix hatt å si for din karriere og livet ditt? Husk at jeg hadde en bra karriere sammen med det orkestret som jeg spilte sammen fra Stokmarknes, Zoo. Og skrev slagere som Vent ikke legg på og Evig ung, og vi hadde et stort publikum og vi hadde masse gode låter, så Melodi Grand Prix var vel det som løftet meg ut av boybandet og inn i en karriere som soloartist. Sånn sett har det hjulpet meg videre, og så er det jo et format som passer meg veldig godt, for at det man forventer at du skal kunne skrive en god poplåt med et godt refreng som er cirka 30 minutter. Nei, 30 minutter, 3 minutter. Ja, og jeg er jo vokst opp med en fot i svart pop, altså. Jeg har alt som er gitt ut av Tamla Motown. Jeg fulgte jo Michael Jackson fra han var 9 år gammel og oppover. Og alle The Four Tops og Martha and the Vandellas, og skal vi ta alle sammen? Det er jo så mange artister. Jeg har sett på den historien med Tamla Motown. Så den poptingen, den var inne, den hadde jeg. Og så hadde jeg den andre foten i blues. Så jeg har jo reist rundt i landet og med blues-trio i mange år også. Så det er to fasetter med meg som jeg gjerne liker å vise frem. Så jeg er ikke bare en Grand Prix-artist, jeg er også en ganske able gitarrist i et band, litt tøft band også. Og så er luksusen min, det er det at jeg har mitt eget studio, jeg har mitt eget platelabel, jeg kan gjøre hva jeg vil, hva til jeg vil, og gi ut når det passer meg, jeg spør ingen. Det er deilig. Men har du noen favorittminne og favorittlåt fra Melodi Grand Prix? Det er mange som har spurt meg om det, men det er jo at en favorittlåt er jo, finner jo da i det året, eller som passer inn i den tida da du, altså nå har jo jeg vært med, jeg har jo fulgt Grand Prix siden jeg var en liten unge. Og her om dagen så tenkte jeg, er det en låt som har hengt igjennom som jeg synes er veldig bra? Ja, det er faktisk en låt. Og det var en låt som kom på tredjeplass i 1987. Ja. Ja, det var i 1997 var det to italienere som hadde en veldig fin låt som gikk i 6/8. Det heter Gente di Mare. Gente di Mare. Da, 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 da. Umberto Tozzi og Raff. Den har hengt med meg. Men så er det jo selvfølgelig Johnny Logan sine, altså det å kunne lage en slager med en ballade som var i bare 3 minutter, det er genialt. Altså. Det bare går ikke, men det er bare han som gjør det, altså. Ja. Men jeg har jo følt med, altså, må jeg huske, jeg var jo nabo med Rolf Løvland, og han skrev arrangementet til Samme Charmeur i 1983. Han gjorde det, ja. I 1984 skrev vi en låt sammen som heter Ja, pappa. Den kom ikke med. I 1985 vant han med, ja,
Hommesås. Mm. Og i 1986 laget han arrangementet til meg. Og skal vi se, var det i 87 eller 88, da laget jeg i hvert fall introen til her, Mitt liv med Kate Gubelandsen. Og så har jeg spilt flere sånne gitarting, i og med at han bodde rett over høyet. Så han hadde behov for en gitarrist, så hjalp han med det. Når jeg hadde behov for en pianist og litt arrangement, så hjalp han med det. Og så skrev han også arrangementet ut for meg i 1990. Så vi har det. Jeg brukte å si til Anne Krohn, det er jo bare Tordenskjolds soldater som er med i MGP år etter år etter år. Hysj, sier han. Hysj, vi sier ikke sånn. Men det var noe som vi spesialiserte oss litt på, det med, med å kunne presse inn så mye inn i på tre minutter. Det er en kunst det også. Absolutt. Ja, det er det. Så klarer du å fange, og så må du fange publikum fra første note. Det er som å gå inn i klasserommet med en tiende klasse. Hvis du ikke har tatt den klassen i løpet av første fem minutter, så har du tapt den time. Mm. Det er sant, og da røper jeg jo det at jeg har jobbet som lærer sånn, i masse år. Så måtte jeg jo, etter det at vi var ferdig med presentasjonen nå på mandag, så måtte jeg på Teams med elevene mine. Jeg har jo en gjeng med elever i 6. og 7. klasse akkurat nå. Og så måtte jeg inn og snakke litt med dem og be om forståelse for at jeg har vært litt sur de siste uka. Det er klart, du blir stresset når det koker i hodet og de ikke klarer å følge med. Så har jeg bjeffet litt, og så måtte jeg be litt om unnskyldning og litt forståelse for det. Da. Men det, nå skjønner du jo hvorfor, kanskje, da. Ja. Men tenk deg også, det var en som sa til meg at tenk deg alle de artisterne i dag som innlemmes i Rockheim Hall of Fame. Mm. Alle de har vært med i MGP. Ja. Sant? Ja. De har det. Så det har ikke vært et ubetydelig steg videre. Og Alexander som har vært der, Bjørn Eidsvåg, han Eggum, sant? Alle sammen. De har vært innom her. Alle de store. Mm. Absolutt. Ja. Noen som Maria Haukås var jo rimelig ukjent da, plutselig da, etter Melodi Grand Prix så har hun blitt kjempestjerne. Sant? Det var veldig viktig for henne. Det var det. Og hun gjorde det veldig bra også. Ja, hun er fabelaktig stemme. Jeg synes Ulrikke også er en fantastisk stemme. Det er jo mange. Og nå i år, hvor du tenker det. Altså, kona sa til meg, du må regne med at du møter Sondre Justa og Astrid S. og Helbillis. Ja, så sier jeg vet ikke, det kan jo godt være. De har jo ikke noen andre scener å spille på de heller. Nei, ikke sant. Men når vi er inne på disse andre som er med, hva tenker du om de tre låtene du si, konkurrerer mot på lørdag? Hvem ser du på som største utfordrer til å ta seg inn? Nei, alle er jo i utfordring. De er jo så kjempeflinke, alle sammen. Det er gode låter, gode låtsnekere, flotte artister, og noen av dem, jeg sa til Simen det at, må du huske det at jeg skal kanskje ikke hoppe rundt og danse like mye nå som jeg gjorde den gangen, for her kommer det inn og kanoner som er utdannet dansere også, og de er jo så vanvittig gode. Så jeg skal ikke konkurrere på jeg skal ikke tro dem på tærne i hvert fall. Neida, det er masse flinke folk. Keino er på'n igjen. God låt og du verden. Og vi har bare sett toppen av isfjellet. Skal jeg si isfjellet? Vi har sett bare litt av kakebordet. Ja. Det kommer slikken. Vet dere hvem som kommer? Nei. Ja, det vi vet kan vi ikke gå ut med uansett. Så. Natt til mandag satt jeg på toalettet for det meste, og så jeg tror jeg sov 2 timer, tenkte jeg, hjelp meg med. Ja, jeg tror vi kan glede oss til de tre neste ukene også. Ja, glede gruer seg. Vi får se, jeg har bare lyst til å få ferdig den lørdagen, så jeg kan reise hjem. Hvor tidlig får dere vite hvem dere skal konkurrere mot sånn, mot lanseringen? Ja, de fire artisterne som skal konkurrere, de får vite det, var det cirka klokka seks? Klokka seks på søndagen fikk vi en mail fra Stig Karlsen, der sto navnet opp, sånn at vi liksom får forebudde oss litt. Så vi brukte jo da, vi kom ned til Oslo sent på søndagen, og når vi visste hvem de andre artisterne var, så var vi rett på YouTube og sjekket ut moves, ja. og låter, og presentasjon, artister og sånn, så du liksom er litt sånn, åja, det her er en sånn type artist som gjør sånn og sånn og sånn, mm. og de har jo store fanskarer, og Reilly har vært med tre ganger før, hun også, hun ikke har vunnet, så har hun i hvert fall vært med, og vært med i
Ja, Stjernekamp og... Jeg kjente jo kjenne med det første. Og klett bort alt håret. Den lange fletta var borte. Så kom jeg inn og sånn rufsete på håret. Innmari trivelig jente. Og så var det Ape som sa det. Nå ser du ut akkurat som Annie. Og så tenker jeg, ja, spilte ikke hun Annie i en sånn musikal? Hun gjorde jo det. Det var noe av det første hun gjorde. Men da kalte hun seg for Lotta. Ja, fra gammelt av. Det var en veldig, veldig flott jente. Og Marie fra Alsvåg synger jo, hun har jo gudbenåda stemme. Og kjempefin melodi. Som, hun ble jo henta inn av folk som hadde skrevet en låt og ønska seg en flott vokalist. Så, og han Daniel, han er jo sånn norsk utgave av Justin Timberlake. Og det er vel det han vil være, da. Så det blir jo spennende å se han på scenen. Ja. For det som er vanskelig, som jeg syns er vanskelig alltid, som har en gitar hengende på meg på scenen når jeg er ute og gjør konserter, det er jo det at du skal bevege deg samtidig som du synger. Så der er jo både Reilly og Daniel. Jeg har jo sett det. De hopper jo rundt i 100. Det går så fort at Men du, Ketil, nå nærmer jo delfinalen seg. Har du hatt noen sceneprøver enda? Jeg har vært på sceneprøver. Jeg har vært på kostyme i dag. Fått fiksa opp kostyme. Veldig fornøyd med det. Både hansker og sko og dress og alt mulig flott. Sett kjolene til jentene. Og har også dansa en dag sammen med Litt koreografi må jeg være med på. Det har Sammen gått med bra. de. Ja, det har gått fint, det. De er jo fantastisk bra. De der danserne jeg har med, det er mulig at de er favorittene til Mathias. For de er så gode. Så det blir fint å se på. Men dere skal også legge merke til den scenen, den bakveggen og de sideveggene som vi setter opp i forbindelse med den låta her. Jeg skal ikke røpe for mye, men det er en del av De er med å underbygge teksten og refrenget. Sånn at det er mye å filme. Jeg er veldig spent på hvor mye de klarer å få med seg av både meg og jentene og dansen og de tingene som skal foregå på skjermene rundt oss i løpet av 3 minutter. Det er ikke lange tida. Det høres veldig spennende ut. Men hva tenker du at, hva er det du vil at folket skal sitte igjen med etter du har hatt disse 3 minuttene på scenen, da? At de aldri kommer til å glemme det refrenget. Det er alltid jobben min. Altså, vi spilte en konsert og det var en konsert vi spilte bare 1 time. Jeg la sammen alle slagerne som jeg har hatt siden jeg var 21 år og frem til nå, så er det allsang på absolutt alt. Altså. Vi kan alt. Det er litt nifst at faktisk de 3 første radene kan være fra 18 til 25 år, og de kan tekstene. Jeg var på turné med Tore Hansen fra Unify i 3 år før han døde og forlot oss. Og gjorde han alle sine slagere, jeg gjorde alle mine slagere. Og jeg husker vi hadde en pause en gang, så han sa, så du de jentene som sto på høyre side av scenen? Så er de jentene som sto på høyre. Det var jo flere tusen som sto der nede. Nei, men nu, han la merke til sånne ting. Så sier han, hun yngste der var sikkert 18, og så var det mora hennes, og så var det bestemora. Og alle tre kunne alle refrengene. Så du ikke det? Hun sang med. Og så sier han, hvem som opplever det? Nei, jeg la ikke merke til det. Men han har jo veldig rett i det. Tenk at du kan holde på i så mange år. Jeg har holdt på i noen og 40 år. Og så er det fra 18 til 70, så kan de låtene og alle refrengene. Fordi at de har mødre eller storesøsken som har plate eller CD-er, som har vært på fest, og som har der musikken har vært bakteppet til mye av det som de har opplevd i livet. Det er jo det som er betalinga til en artist. Det er jo ikke de pengene du fører på konto. Det er de der ansiktene nede for scenen. Og så når du stopper låta like før nest siste refreng, og refrenget ljomer. Enten det er 5000 mennesker som synger utendørs, eller om det er 500 som synger inne på en liten klubb. Det er det som er verdien av det. Og det er det som gjør deg takknemlig som artist. Men så også er det jo det at jeg er ekstra takknemlig, fordi at jeg skriver jo låtene mine sjøl. Reilly var jo litt opptatt av det. Skriver du alle låtene sjøl? Ja, de gjør vel det. Hun syntes det var helt fantastisk. Så hun har jo andre som skriver seg. Men jeg har ca. 120 låter i katalogen, og de har jeg skrevet sjøl. De er jeg stolt av. Det er alle mine babyer, og det er ikke én som er best.
det alltid den siste låta du mest glad i. Mm. Men alle de andre låtene jo skrevet i 1982, 85, 87, 1990, og da betyder det noe der og da. Og det var viktig, vi ga ut en låt i fjor, i januar i fjor, som heter Bli her. Mm. Som jeg fryktelig glad i. Men det er klart at den får ikke like mye oppmerksomhet som My Life is Okay. For her får jeg drahjelp av NRK og alt som er av presse i landet. Det er veldig takknemlig for. Men nå har vi jo snakket veldig mye om Melodi Grand Prix. Hva er det som ligger i kortene dine når Melodi Grand Prix er over i året som kommer? Det kan jeg fortelle veldig, veldig kort. Jeg har kjøpt hytte. Det er hytta som er det, og jeg gleder meg så til hytta. Mm. Vi kjøpte oss hytte 1. november. Så nå er helgen etter jeg kommer hjem, så er det rett ut på hytta, og så er det på med klærne og ut med motorsaga og begynner å jobbe på hytta. Mm. Så har jeg en vidunderlig kone som også liker å jobbe sammen med meg på hytta. Så vi har det flott, veldig flott. Så herlig. Ja, og så er det en lite, så har jeg bestefar til en 9-åring som også liker å komme på hytta og overnatte hos han bestefar. Mm. Sånn avslutningsvis så lurer vi på om det er en hilsen eller noe spesielt du har lyst til å si til de som skal sitte og se på deg på lørdag, eller bare de som er innom siden vår og hører på intervjuet. Ja, følg hjertet deres og ha det artig. Lag MGP-fest og lær dere tekstene og låtene. Og de er, for veldig mange som vokser opp med Grand Prix, så blir det her the soundtrack of your life. Men en ting som er veldig viktig å si, og det tenker jeg de andre artisterne skal si også, at vi må minne på de som har tenkt å stemme på Melodi Grand Prix i år. Dere må gå inn og lage dere en profil på nrk.no/stem, for det blir ikke tid til å begynne å sette og lage profil når avstemmingen foregår, for det går så fort. Mm. Så dere må være på i forkant. Ha profilen ferdig. Veldig godt tips. Veldig godt tips. Det er vel bare 3 minutter der også. Like kort tid som en sang. Så... Nemlig, det er 3 minutter. Og i løpet av de 3 minutterne, så hvis du ikke har en profil der, så it's gone. Da er det over. Da er det wildcard-mulighet neste for artisten du har lyst til å ha videre eventuelt. Ja, jeg er spent på alle de andre artisterne. Det er sikkert noen kjempeflinke folk som kommer med, så... Så jeg kommer til å gå ned 5 kilo til i hvert fall, bare for å stekke meg ned.